Hei, velkommen til den verste dagen i året. Verste dagen? I ain't got no date, bitch. Her er det dater. Daten min er kassaapparatet på normal. Yes. Du da? Jeg skal på restaurant. Ja, du skal jo være med de kjæresten der. Jeg skal til øyelegen i dag, og kanskje øyelegen vil være my bae. Ta med sjokolade. Ja, jeg skal ta med sånn hjertesjokolade. De delte ut sånn sjokolade på skolen i dag. I dag tidlig, ja. Unnskyld, det var drops. Okay. Shit meg, gjør na. Ja. Skal han til meg. Kjæresten. Vi er ikke sammen. Du må bli med sammen, altså. Nei. Jo. Ok, jeg skal det. Kom og lage et emne her. Yes, har du noen tips til å være din egen bae på Valentine's? Du kan lage sånn video som er sånn alone on Valentine's. Det er jo det jeg gjør. This is the video, bitch. Men jeg har lyst til å kanskje gjøre noe litt gøy da. Kanskje bake noe eller noe, kose meg. If the way you say you see, you gotta be the cooking by the book. You know you can't be lazy. Jeg skal på spa. Hva skal du da, Stella? I dag så skal jeg hjem, og se på film. Det er meg. Og spise sjokolade med hjem. Med Japp. Melkesjokolade med Japp. Det er den beste. You are cancelled, ok? Hvis melkesjokolade med Japp er din favorittsjokolade, lik denne videoen. Smack like! I haven't had a lover since I was in 7th grade, and that was my friend Liv. She was it. Det er mood. Shoutout til Liv. Shoutout til Liv. Same. Wow! Hei, nå går det bra! Takk! Slå hodet mitt på kanten av den TV-en. Cringe! Nå sitter vi på grupperom, og jeg jobber med en video, den... Hva heter den egentlig? Jeg vet ikke. Hei, how are you? Kebab. Kebab-trappa? No, thank you. Hey, here's my face. We are going to the store! Hello, store! Kiwi! Her er Kiwi. Den er Knivi. Knivi. Vil du forklare hvorfor? Her ble noen knivstukket. Ja, for sånn 2 uker siden. Ja, 3 uker siden kanskje. Ok, jeg vet ikke. Jeg skulle bare melde at jeg og Therese er veldig like matstil. Er det lov å melde? Skal jeg ta den for deg? Nei, det er min! Hey guys, I'm home! Nå har jeg nettopp kommet hjem, og jeg har vært helt ræva på vlogg, og det beklager jeg faktisk. Fordi altså, ja, jeg filmte en Pepsi-prat-video med Beas verden, altså Bea, på skolen min. Og altså, vi støtte på så sykt mye tekniske problemer at jeg ble helt gæren. Altså, var det ikke at det... Altså, ville litt strøm på mobilen, så var det liksom at... Altså, var det sånn vifteproblemer med den greia, og så var det at... Jeg bare klarte å få full plass på minnekortet, og litt strøm på kamera, måtte bytte kamera, litt strøm på minnekortet, måtte liksom slette masse viktige filer, og overføre, altså... Nei, vet du hva? Det var... Det var faktisk helt jævlig. Jeg må være helt ærlig, men... Oi! Og det... Gud! Hold i kjeft med deg, takk! Og det som egentlig var... Oi, veldig drøy! Det som egentlig var verst var at... Altså, det her pleier aldri å skje med meg, liksom, sånn... Jeg får... Altså, jeg har veldig sjeldent sånn technical difficulties med YouTube-videoene mine. Fordi det er liksom ofte... Så bare det kamera her, og så setter jeg det opp, og så er det liksom ikke noe veldig uvisbar i saken det. Men også var det mye greier da. Men herregud, det var veldig bra, og jeg tror videoen blir veldig bra til slutt. Og love you, Bea, for stilling up when I need you in my videos. Love that. Hvor la jeg AirPods av mine nå da? Mister de? Ja, nei, men som dere vet så er jo Valentine's da. Det er jo det denne vloggen her dreier seg om. Og I ain't got no date, som jeg sa i sted. Ja, nei, det er veldig greit. Ikke tenk på det. Vær så snill, ikke tenk på det. Det går så greit. Nå har jeg jo bort tenkt meg bort på butikken da, og kjøpe litt kake og... Nei, Gud, jeg kjenner jeg begynner å grine. Skal lage meg en god, deilig middag, bake litt kake, se på filmer, bare slappe av. Mens til og med mamma og pappa skulle ut og spise i dag akkurat nå, og de bare sånn, kan du ikke bare være med da? Jeg bare sånn, herregud, det er Valentine's, det må dere faktisk dra på alene. Valentine's, det kan dere få lov til å ha for dere selv, faktisk. Hei. Hei. Det var jo litt kleint. Veldig blått lys, det liker jeg ikke. Så man bare sånn, ja da får vi dra, det har vi kjell videre. Så dro de ut og spiste noe. Nå skal jeg lage meg taco. Yes. Og så skal jeg bake kake. Og så, nei, gosse med ankle skal jeg. Hei.
Hei! Hei! What's up? Vi møttes i middag på fortauet, skikkelig rart. Midt her! Jeg har bare vært innom posten og hentet en pakke. Nå skal jeg hjem. Åja! Der er bussen min! Men ja, nå skjønner dere sikkert ingenting, men jeg har vært på butikken, og så dro jeg også innom postkontoret og hentet en pakke som jeg skal ha. Holdt jeg på å si, en pakke. Så, det var derfor jeg møtte Tina nå. Så nå skal jeg ta bussen til hjem igjen. Til hjem igjen. Veldig bra norsk. Ja. Er det den bussen? Hvis jeg kjører forbi. Kan jeg vise dere hva jeg har kjøpt? Altså, jeg brukte 400 kroner da. La oss bare si det så enkelt. Sjokolademilk, Pepsi Max, Daimkake. Det er sånn guacamole-krydder, lunsjkaker, revet ost, kjøttdeig, taco-krydder, to avokadoer, ketchup. Og dette var det. Resten har jeg her hjemme. Så nå skal jeg sette frem alt. Altså, det blir jo da rett og slett enkelt og greit en taco. Veldig deilig taco-middag. Gleder meg til det. Her har vi mais og taco-skill her. Veldig ordrett. Jeg bare går i gang da. Denne kaka ligger jeg i fryseren mens. Så nå skal jeg lage mat, og det er noe siden at nå jeg orker egentlig ikke å lage mat, så skal jeg bare... Nå venter dere litt. Vent litt nå. Nå ligger jeg her og spiser taco, drikker P-Max, ser på Trines nye vlogg. Og gosser meg rett og slett. Klokka er nå 18.05. Så dagen her er snart over, så det er veldig greit. Men egentlig så kunne jeg tenkt meg å dra på spa i løpet av dagen. Tenker jeg at nå tar jeg det helt rolig. Jeg skal spise litt kake etterpå og bare chille veldig. Men ja, jeg ser hvertfall på litt YouTube nå. Så det er update. Altså at det er lov å selge sånne her avokadoer i butikk, synes jeg er spennende. Men herregud, vet du ikke det før du åpner den. Det er som et lite kinderegg, er ikke det da? Nå får jeg dritmett på taco nå, så det er helt nydelig. Men nå skal jeg lage meg litt daimkake, eller ikke lage. Jeg skal ta den rett ut av kjøleskåpet. Så enkelt for det. Det er så veldig greit med sånn ferdigkake. Det liker jeg godt. Jeg er ikke så glad i å lage kake. Så jævlig dårlig vinkel, altså gud. Men nå er jeg jo i ganske dårlig humør sånn fra før, ja. Sånn i forhold til at jeg ikke... Ja, at jeg ligger her med kaka mi på valentinesdag, liksom, det er jo litt av kjiperen. Og da trenger jeg jo ikke akkurat å få den slengt i trynet i tillegg. Nå glemte jeg helt hva jeg snakket om, men det var sikkert kjempeviktig, så det skal vi se. Og vet du hva jeg gjør da? Jeg tar sånn å ta med meg hele den kaka jeg. Så tar jeg bare med meg kniv og gaffel, så spiser vi den kaka. Liten tallerken, det der. Nå tenker jeg at nå beveger jeg meg fra stuepartiet og så inn mot rommet mitt, faktisk. Lyst til å ligge her litt. Change of environments, yes. Så nå skal jeg bare ligge der inne. Kanskje jeg tar litt rann sjokolademelk nå da. Ja. Altså, we love me being healthy as fuck. I dag er jeg spesielt usunn fordi, herregud, Valentine's Day. I dag må jeg få lov til å spise usunn. Som ikke jeg spiser usunt. Loki, hver eneste dag. Åh, ja. Nå kommer jeg på at til i morgen så skal jeg gjøre ferdig en sånn Kahoot-greie til første time. Og er en eventuell gymminnlevering. Drep meg. Altså, vær så snill, eller altså, gud, ikke ta det bokstavlig. Åh, nå skal jeg spise kake og kose meg. Ja, dritter vi de innleveringene akkurat nå. Altså, jeg er så kvalm, jeg. Og jeg tror faktisk til og med kroppen min synes dette ble for mye usunt. Og det sier liksom sitt fordi kroppen min er vant til mye dritt, da, for å si. Så det er veldig greit. Men nå kommer jo den kjedelige jobben. Nå skal jeg rydde. Rydde opp alt det greiene her. Mamma og pappa kommer hjem om sånn 2 minutter, så er det jo bare egentlig å kjappe seg. Men jeg har sånn bitter litt rømme på kamera, så tenker jeg at vi bare gjør jeg bare svart nei, og så kommer jeg tilbake når jeg ligger inn på rommet mitt. Snakes on the plane. Hei, Lois. Dere koser dere da? Åh, vi har vært skikkelig kjærester. Ja. Ja, for jeg lærte av deg. Ikke sant? Jeg har lyst på kake til meg da. Jeg har kjøpt en kake til meg selv, så det... Åh, det var deilig. Ja. Tusen takk. Bare hyggelig. Skal jeg ta den sjokolademelken da? Nå er klokka 20.38, rett og slett. Jeg ligger fortsatt i senga. Jeg har bare sett på litt YouTube. Syng litt karaoke, living my best life, yes. Tenker jeg nå at jeg egentlig har litt lyst til å se High School Musical, egentlig. Så tror jeg det jeg kommer til å gjøre nå. Jeg har fortsatt ganske mye i denne kaka. Mamma har tatt et stykke til, men jeg har bare tatt et stykke. Så denne kaka må gulves, og det er litt av det blir innkvikt. Men jeg skjønner ikke hvor jeg har lagt øreproppene mine. Kind of sister is stressful, det var det, vet du. Så enkelt var det. Åh, øy, sånn opps. Ja, nå skal jeg synge litt mer karaoke, og så skal jeg se på High School Musical. Skal vi se da jeg er klar til å få en sammenbrudd. Skal vi se.
Der ja, da vi I gang. Hallois, very nice. Ja, da god. Happy Valentine's. Ja, da der kjæresten ute. Ja, hallois, Valentine's. Det var veldig overraskende lite Valentine's I år I forhold til liksom de andre årene. Folk liksom ikke så på å legge ut, ja da. Det jo litt rann da, det jo det. Men det på en måte Justin Bieber og Hailey Bieber, så det veldig gøy. Og så det Maria, hva Maria driver med nå da? Maria faktisk meg akkurat nå. Faktisk. Liten pepsiflaske, det synes jeg faktisk ikke noe om. Yes! Her den faktisk. Det tror jeg I hvert fall. Og Gogun har fått på seg en liten ansiktsmaske, because treat yourself when you are alone and nobody else wants to treat you. Bare bare gjøre det selv, ta det på egen kappe rett og slett. Men ja, nå skal jeg satt meg ned for å se på High School Musical. Gulve den kaka der. Den her ganske gulva nå, men jeg har fortsatt den godeste sjokomelka der, som jeg nesten ikke har drukket av faktisk, så... Ja, da har jeg ganske mye taco igjen, men jeg egentlig ikke noe sulten. Så nei, nå tror jeg at jeg bare ser den, så legger jeg meg. Mobilen min heldigvis helt fucka, altså nei, helt. Altså jeg må kjøpe en ny mobil nå, kjenner jeg for at altså. Nei, det helt tullete, så det veldig greit. Så altså, jeg har ikke fått sjekket Instagram, fordi den bare står og så laster rett og slett, så det veldig greit altså. Jeg har ikke sjekket det på en stund I hvert fall. Det flere folk som har humor på Valentine's Day enn det har vært før. Det ikke så mange som legger ut sånn masse kleine bilder, kjenner jeg, og det synes jeg veldig deilig. Fordi, altså, det har vært året, jeg har vært sånn, det mulig, liksom, jeg orker ikke dette, altså. Men I år så har det vært faktisk helt greit å være single på Valentine's Day. Ja, det jo, ser jeg nå, så altså, jeg skal ikke expose mine Tønsberg-venner, det skal jeg ikke gjøre. Men jeg ser jo her, det jo en del, ja. Det noe mer, lurer jeg på da? Når jeg ser videre her nå, så det liksom ikke så mye kjæreste, faktisk. Og det synes jeg veldig hyggelig. Det ikke så... Nå, altså, jeg ser nesten ingen kjærester ennå. Det synes jeg veldig, veldig overkommelig, faktisk. Ja, der ja, Happy Valentine's fra ledelsen. Men ledelsen på Elvebakken. Kan få lov til å si Happy Valentine's. Så lenge det ikke en sånn kleine kjærestepar, det det jeg mener. Så lenge ikke det noen folk som liksom bare klissklass, her vi. La meg bare holde foran det trynet, da. Det jo folk som der, det jo det. Så jeg klikker skjul på det. Mye mer akseptert I år, og det liker vi godt. Egentlig helt greit å være single I dag, som jeg sikkert har sagt 1000 ganger nå, men yes, we love this. This is amazing over alle forventninger, så det veldig greit. Like denne videoen om du også var single på Valentine's I år. Hvis ikke du var single på den Valentine'sen her I år, leave my vlog immediately, thank you. Neida, herregud, alle skal få lov til å hygge seg med dem man vil. Men jeg har I hvert fall vist at det går helt fint an å være sin egen beste venn og sin egen kjæreste I dag. Og det hadde jo, altså, jeg skulle egentlig, eller jeg tenkte egentlig å være med venner I dag, men bitches got boyfriends, så det, yeah. Kanskje jeg skal dra med noen venner ut og spise eller noe, så jeg sånn, ja, folk jobba, folk skulle ut med kjærester og sånne ting da. Så da var det litt det, og så var jeg litt sånn. Jeg skal prøve bare å være hjemme I dag, litt sånn, jeg egentlig litt sånn på julaften. Bare prøve å være hjemme alene, eller nyttårsaften, prøve å være hjemme alene. Bare sånn for å experience it. Nå merker jeg at nå prater jeg om veldig mye annet. Vi snakkes I neste video, håper dere likte denne videoen her. Jeg tror denne veldig, veldig, veldig uinteressant. Men det jo fordi Valentine's var veldig, veldig uinteressant for meg I år. Men jeg har kost meg, altså, absolutt, det har jeg. Nå skal jeg bare, som sagt, se High School Musical 2. Og så legger jeg meg vel. Snakes on the plane to Bora Bora. See you in my next video, guys. Bye, bitch. Bye.